Hei, og velkommen til kanalen. Mitt navn er Marius. Og i dag så fortsetter vi på Mafia 2 part 6 her nå. Jeg vet at det er ganske lenge siden Mafia 2 har kommet på kanalen. Grunnen til det er jo på grunn av at jeg har problemer med lyden og så videre. Men nå er vi i gang, så nå kommer det egentlig nå så kommer det til å komme ganske mye Mafia 2 fremover. For jeg har liksom et lite mål å prøve å få Mafia 2 ferdig til Mafia 3 kommer. Vi, forresten to sekunder først før det nå, vi er på det stedet her vi slapp forrige gang. Å, kom, kom. Jeg har egentlig dårlig tid på hod. Hey, interested in buying some gas stamps? Sure. Just keep this between you and me, all right? No problem. Just make sure you do the same. Sure. Sounds good to me. Ja, ok, ok. Det er det, vet du, jeg må finne... Jeg må finne alle bensinstasjonene, vet du. Jo. Vi er på samme sted som vi slapp sist. Jeg har suttet nå i cirka 2 timer og spilt for å komme meg til det jeg var på. For altså en eller annen grunn så har PC-en min mistet saven eller hva guber hva han har gjort, det vet jeg ikke. Men jeg fikk sånn, før jeg startet spillet, at den måtte installere førstegangs installasjon. Og da... nei, isbilen utenfor. Men da drev jeg og tenkte litt, jeg har jo spilt det før. Hey, så gjorde det jeg, og siden jeg startet, så måtte jeg begynne helt på nytt. Noe som var litt kjedelig, men heldigvis hadde jeg ikke kommet så veldig langt. Da er jo det veldig greit, egentlig. Hvor skal jeg nå? Å, kom da. Ok. Ja, heldigvis hadde jeg ikke kommet så veldig langt, så det var ikke så mye å ta igjen, selv om på de ene av timene så kunne jeg lage et par episoder, for å si det sånn. Men det får vi bare ta igjen. Som jeg prøvde å si i sted, jeg har en plan om å få Mafia 2 ferdig til Mafia 3 kommer. Jeg tror det skal gå greit, jeg håper det. Jeg har liksom en plan om det. Jeg var inne på noe i stedet det med før... Vent 2 sekunder, men nå... Jeg vet ikke om det var fortsettelsen på det med at jeg skal gjøre ferdig med Mafia 2, eller hva det var, for nå husker jeg ikke heller. Jeg vil prøve å få det greiene her ferdig. Hva heter det? Gas Tempo... Ja, det er noe bensinstasjon-greier. Jeg klarte fremdeles å snike meg inn på det stedet uten å bli tatt. Jeg tror det egentlig må gjøre det også, fordi at du skal ikke skyte noen, hvis nok. Hey, I got some extra gas stamps. Interested? Yeah, yeah, sure, I'm interested. All right, here you go. Fork over the dough. Sure, sure. Sånn, og så får vi kjøre hit. Here's your money. Thanks, pal. Now forget you saw me. Go, go, go. Jeg husker egentlig ikke når jeg spilte deg første gang, men du rakk det. Ikke at jeg... For det er jo egentlig sånn limiter på 40, men det går ikke an å kjøre etter. Jeg så forresten traileren til Mafia 3 nå, eller gameplay demoen eller hva for noe, på E3. Og Mafia 3 ser ganske bra ut, altså. Det var i 1968, tror jeg det er. Så det er vel et par år etter her, tror jeg. Jeg husker ikke helt hvor vi er, hvilket år her er i, men... Men det så liksom bra at måten det var, og måten du skal ta av et territorium, det... Ja, nei, jeg glemmer til det. Det kommer jo da 7. oktober, 7.10. 2016, så det kommer jo år. Så jeg hadde liksom en mål om å prøve å få den her ferdig. Og sånn jeg har suttet opp timeplanen på YouTube, eller Videnesklasset nå, blir jo... da blir det... videoer... det blir jo egentlig video hver dag, skal jeg prøve på. Men det kommer nok... 2, 3 eller 4 av Mafia 2
i uka, tror jeg, kanskje. Men det fordi at hvis jeg laster opp, for eksempel hvis jeg laster opp 4, så tror jeg det skal gå greit akkurat. Men det kommer jeg tilbake til mer til. Det kan jeg for så vidt lage en bitte liten oppdateringsvideo på. Hey, I got some extra gas stamps. Interested? Yeah, yeah, sure. I'm interested. All right, here you go. Fork over the dough. Sure, sure. Here's your money. Thanks, pal. Åh. Hadde jeg... Nei, vet du hva, vi kjører dit, og så... Now forget you saw me. Come on, go, go, go. Skal være mulig å klare det, tror jeg. Men jeg optimist i dag. Nei. Ja, ok, det gikk greit. Åh, så har jeg ikke lyst til å krasje med bilen min heller. Som sagt, når jeg nevnte det med at jeg måtte begynne på nytt, så måtte jeg velge bilen min på nytt også. Jeg husker ikke om det er samme farge, men jeg har i hvert fall skiltet som det så måres på. Det tok jeg samme. Men om det var samme farge på bilen, det husker jeg ikke. Åh, jeg har ikke tid til å vente på politiet. Jeg får bare kjøre forbi dem. Åh, kom igjen. Åh, det er liksom helt over der, vet du. Tviler på om jeg kommer til å rekke det, men... Det var liksom en ekstra gas-stempel-greie. De gikk ut før midnatt. Hvis ikke jeg gjorde det der, så fikk jeg ikke noen penger. Så da var det jo bare å kjøre på. Åh, come on. Asjen, kjører fortere. Sånn, ja. Ja, det var akkurat. Der, ja. Åh, vi kjører ned med nesten. Listen, I got these extra gas stamps. You want them, they're yours. Cheap. Yeah, all right. I'm good with that. All right, here you go. And keep your mouth shut about this, all right? Sure thing, buddy. It'll be... Vi ser, da tar vi den. Be our secret. It better be. Åh, hvis det er fem... Ok, så jeg slipper å ta alle. Ok, ok. Men da skal det gå, jeg trodde jeg måtte ta alle, for det er jo 5, 6, 7, det er 8. Ja, ok, men da er det ikke noe å stresse med. Da er det fortsatt greit. Det blir sånn, vet du, når... Sånn som når ikke jeg har spilt det... Jeg spilte ikke med en gang jeg kom ut, det tror jeg ikke jeg gjorde. Det husker jeg ikke, men jeg har spilt gjennom Mafia 2. Jeg har det, hvis du lurer på det. Men det blir sånn, selv om det er såpass lenge siden og sånn, du husker litt av det. Du gjør det. Men det er ikke alt man husker heller. Så det er liksom litt deilig å... Er det polte, vet du? Det, de tar alvorlig hvis du kjører for fort. Hvis jeg krasjer deg nå, da kommer den etter meg da også. Der. 10-4. Ser du det? Der kjørte jeg for fort. Ok, kom igjen. Go, go, go. Ok, da får vi sette på fartsgrensa da. Åh, rekker jeg det her nå? Kom igjen, go, go, go. Så der, for eksempel, der kjørte jeg alt for fort foran, eller forbi politi. Og det skal ikke mer enn til. I start så... I start så kjørte jeg ganske pent, og da krasjte jeg igjen, og da fikk jeg politi på etter meg da også. Kom igjen, kom igjen. Hey, you in the market for some surplus gas stamps? Sure. Where'd you get them? On second thought, I don't even want to know. Smart man. All right, now fork over the dough. Yeah, all right. Just hope I don't get in trouble for this. Don't worry about it. Just keep your mouth shut. All right, that's the last of them. At least I got some cash. I should head back to Joe's. Okay.
Hey, fikk... Åh, sorry. Da er vi egentlig bare å kjøre tilbake. Jeg kjører litt fortere når jeg kommer meg vekk fra politiet her bak meg. Og så følte jeg, så jeg det på det med Mafia 3 etter. Det blir skikkelig mer sånn open world greier. Selv om det er, men det blir liksom mye mer... Ja, hallo! Så det kan jo bli spennende. Jeg gleder meg virkelig til å få testet Mafia 3. Så jeg tror det kommer til å bli bra da. Det er jo oktober, så det er jo... Det er jo litt ennå. Det er bare i juni nå. Snart juli. Så det... Men det går fort, det gjør det. Det kommer jo så mange andre spill også, så det å spille... Det kommer nok ikke... Det er nok ikke noe problem å spille på kanalen, for eksempel. Og fremover nå, sånn som Mafia 3, kommer jeg til å spille blind, så det kommer jeg ikke til å spille først. Før sånn som jeg har gjort for eksempel med det her da, det kommer jeg til å spille første gangen lager videoer, og første gang spiller det. Så blir det liksom mer ordentlig. Så det blir ikke bra å se. Men jeg er litt redd for bilen min altså. Jeg er det. Jeg skal parke den i garasjen, jeg kan bare vente. Åh, nei. Det var feil da. Åh, det blir dyrere å reparere bilen hver gang, vet du. Hvor skal jeg ned? Go to Joe's, skal jeg... Nei, da skal jeg inn til den nå. Og han bor oppe i antasje her. Opp her, og så bort i hjørnet. Jeg var den ikke her, ja. Da var den kanskje nede, da. Jeg mener at du skal til den butikken foran her, så ok, vi prøver det. Nei, da kommer jo bare... Kanskje ikke så sove eller noe sånt? Det er jo ingen her. Finish the mission, go to Joe's. Prøv å sove da. Ja. Jeg skulle sove. Chapter 4. Jeez. Look at this. Didn't know Joe could even write. We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks. Hey, prestasjon å stoppe. Okay, meet Joe at Freddy's with a gun and lockpicks. Det skal vi gjøre, men det er det gøy vi gjør.
Jeg tenker at vi i neste episode, så tenker jeg å avslutte denne episoden her, og så søkes vi inn i neste video. Takk for meg, og ha det bra.